et lite koordinatsystem med en y-akse og en x-akse. Og så har vi en vektor, en a-vektor i det koordinatsystemet. Og da vet jo vi nå at enhver vektor, det kan skrives som vektorsummen av andre vektorer. Og for eksempel, hvis vi tar med enes vektor i x-retning, og enes vektor i y-retning, så ser vi her at a-vektor kan jo nå skrives som vektorsummen av ax-vektor, og ax-vektor er jo 3 ganger enesvektoren i x-retning, pluss ay-vektor. Og den ay-vektor er jo 1 ganget med enesvektoren i y-retning, så a-vektor kan uttrykkes som ax-vektor pluss ay-vektor. Og ax-vektor, den er i dette tilfellet 3 ganger enesvektoren i x-retning, og ay er 1 ganger enesvektoren i y-retning, slik. Det betyr at hvis vi nå skal skrive dette på koordinatform, så har vi at vår a-vektor, a-vektor, den er 3,1 hvis vi skriver den på koordinatform. Hvis vi skal da dekomponere den, så ser vi at ax på koordinatform, den vil være 3,0. Fordi vi går 3 enhetsvektorer bort, men ingen opp eller ned. Pluss ay, og den er jo 0, den er ikke, går ikke noe hverken den ene eller andre veien i x-retning, men den går da 1 opp, slik. Og da ser vi at når vi dekomponerer en vektor på koordinatform, så tar vi med den første koordinaten, skriver den, og alle de andre koordinatene da blir 0. Dette gjelder også på tredimensionale vektorer, så vi lar hver enkel av koordinatene bli en ny vektor. Så ender man opp da med en vektorsum av vinkelrette, eller da ortogonale vektorer.